Hei sånn oppsann, mitt navn Mikael, og yes, i dag så spiller vi litt vi spiller litt Ground War Domination, og vi prøver nok en gang på comeback. Det er noe med comeback som blir hele tiden, det er et map som er ganske ofte i, dere rullerings-tingen. Husker alldeles ikke hva det heter, men ja. Så vi satser på at fuck yeah, bra. Der ja. Sløste litt ammo på den der, men ja ja. Ok, det var flere opp på taket der, så det. Men nei, døde ikke den! Jeg trodde jeg drept meg. What? Jeg så på taket igjen. Ok. Hello, man. Og for dem som ikke vet hva våpen jeg bruker, så kan jeg, hvis jeg husker det, legge inn et bilde av klassen jeg bruker. Hopp da. Der ja. They're taking Bravo. Det er jo ikke bra, ok. Klarte å ta han til mitt? Ja, du klarte å ta han. Ok, vi prøver å ta B igjen. Kom igjen til mitt. Nei, hæ? Hvordan døde du? Ah ja. Losing Z? What? Og nå får jeg sånn her sånn care package også. Der ja. Kjenner du til å komme ut der, eller kjenner du til å komme her, da? Du kom der, ja. Hello there! Ok. Den gidder ikke jeg å gå på, for ok, det var flere der, ja. Ok, vi tar og call inn den der. Nei, den her var min. Her, skal vi se, vi kan sette ut den her, tror jeg. Så vi passer på litt B. Nei, C med, sorry. Oh, shit. Kom igjen inn! Yes, da. Jo, jeg var i nærheten av meg, men ja. Ok. Hello. Nå er jeg litt usikker på hvor de kommer fra. Han død. Der ja, dobbelt kill. Det er bra, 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 bra. Ok, nå har vi alle basene. Det lover egentlig litt bra, fordi vi bruker som regel å tape egentlig på dem her. Så det er en dude borti der. What? Der var du. Nei, assist, teammate. Det er litt jeg har. You be ready. Da tar vi ut den. Der var du. Ok, kom igjen. En på C. Ja, han så jeg egentlig ikke i hele tatt. What? 14 kills. Kjem du... Hvor kjenner han da? Ja, vi fikk kill da. Vi fikk kill. Men jeg tenker på å gå litt rundt her, egentlig. Både på grunn av at det er folk som alltid kommer her. Wow. Men... Der ja. Da tar de B, eller? Nei, de bruker det. Det var en cloak, en assist. Det som gjør assist på spillet her. Ok, vi har 18 kills. Skulle ha fått 20 før matchen var ferdig. Nei, runden var ferdig. Nå er vi 19, tror jeg.
Det blir 20. Nei, vi fikk 20 før runde 2. Vi har en del kills foran oss, og... Men jeg skal springe rett på... Jo, vi tar her borte her, fordi jeg er mest close range. Innbiller jeg meg. Og B her, så... Ok, nå er jeg litt skeptisk. Nei, så sto det en i baki der. Det var det jeg var skeptisk for, så at det var kanskje en som var baki og campa, men... Wow, hvor kom du fra? Var du cloaked da? Det var du, ja. Så er det en inne her. Vet jeg, og så er det en... Ah, teammate tok en. Losing Bravo, vi skal gå på den jævla. Der ja. Vi trenger ikke ligge å ta B. Takk, teammate. What? Hvordan klarte du å drepe meg der? 25 kills? Ah. 26. Litt tidlig å begynne å telle, egentlig. Men, assist igjen. Det er ekstremt mye assist jeg skal få. Det kunne jeg sikkert sånn 30 kills hvis jeg har fått killene. Jeg tror jeg skal begynne å ta av den suppressoren. Men, åh, campa der, ja. Du kommer jo til å komme her, nei. Men, kom. Så kommer du akkurat når jeg går ut. Standard, standard. Hopp. Der ja. Kjent å komme en vei ute. Ok, det er en ja for her. Hopp over din... Åh. Hallo? Der ja, og så er det en. Hvor mye tåler du? Der ja. Oh my god. Oh my god. Shit. Kom igjen. Der ja. Jeg tror jeg bare... Der ja. Near death kill, det var jeg som bare da. Camper litt mer her. Så vi får tilbake litt liv. Der ja. No! Takk til mitt. Takk, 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 takk. Tar dere en. Der ja. Tar du han til mitt? Nei. Nei. Der ja. Kom igjen. Nei! Ok, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Dette kan jeg gjøre. Kom igjen! Der, kom igjen. Få masse kills nå, masse kills nå, masse... Nei, så har han en stygg dritt. Kom igjen.
Kom igjen! 11 kills. Nei, 11 kills. 11 sekunder. Nei! Jeg finner ingen! Nei! Hvor mange har det? 42! Nei! Det var close. Åh, 42-16. Bra kode. Nesten 50 pluss. Det betyr at vi fortsetter i neste episode. Hvis du har en klasse jeg skal bruke, legg en kommentar. Og forresten, som dere, for dere som sa jeg skulle bruke stokk. Jeg brukte ikke stokk nå. Det er egentlig bare på grunn av at jeg ikke er vant til å bruke stokk. Jeg må lære meg, liksom det er noe, jeg har nettopp satt på stokk, jeg har ikke satt på stokk ennå, men jeg har prøvd noen, og det er klart nesten ikke å få et kill engang, så det er en vanlig sak på nytt igjen, så hvis jeg skal prøve å bruke stokk, hvis folk sier at det er bedre, men etter moment så klarer jeg ikke å bruke stokk til å få noen kills, eller jeg får jo kills, men ikke så mange. Så jeg håper du likte videoen uansett da. Så gjerne legg en kommentar og en like, så blir jeg superduper glad. Da snakkes vi igjen i video. Ha det bra!